De fleste ting kan repareres hvis man tar seg tid og har kunnskap. En god jobb betyr at kunden kommer tilbake, men det viktigste alle de han snakker med. Og her Winter Auto, som har fått 5 stjerner, tommelen opp og fornøyd. Stort kortere går det jo ikke an å få det. Ja, den jo alle tiders.